Det er strid i Høyre om oljeplattformene skal få strøm fra land. Stopp elektrifiseringen, sier stortingsrepresentanten fra Rogaland. Det må fortsette om vi skal nå klimamålene våre, sier Leina. Det blir debatt på landsmøtet som starter i morgen. Men vi begynner den her i Politisk kvarter. God fredagsmorgon. I morgen lørdag så starter Høyre sitt landsmøte på Gardermoen, det første fysiske møtet med alle tilstedeværende etter pandemien. Og en av debattene det er knytt spenning til, er striden om oljeplattformene våre skal få strøm fra land. I dag så får de fleste plattformene strøm fra egne gassturbiner som slipper ut mye CO2. Nær en tredel av de norske klimagassutslippene kommer herfra. Og stortingsrepresentant Sveinung Stensland for Høyre i Rogaland, du er en av de som tek til ordet for å stanse elektrifiseringen med kraft fra land. Hvorfor vil du ha en stans eller en pause i den utviklingen? Først av alt på grunn av at vi mangler kraft. Det sier jo Statkraft selv at i løpet av noen få år så vil vi være i underbalanse og måtte importere kraft for å klare oss i et normalår. Da blir det helt feil å sende masse kraft ut i Nordsjøen. For det andre så er det veldig vanskelig å dokumentere at elektrifisering av sokkelen er et globalt klimatiltak. Ja, det virker på nasjonale utslipp, men globalt så har det ingen effekt. Og det siste argumentet mitt er at oljeindustrien vil kjøpe veldig mye strøm på lange kontrakter, og de har jo et helt spesielt skattesystem som gjør at de får trekke fra disse kostnadene, og det vil gjøre det veldig vanskelig for annen industri å få tak i ren norsk kraft for å utvikle industrien. Og så må det jo bygges veldig mye mer kraftkabler og kraftnett også i Norge, og det er jo en kostnad som må tas gjennom nettleier, som da industrien på fastlandet og norske forbrukere må ta. Så i sum så mener jeg at veldig lite taler for dette, og vi har en helt spesiell kraftsituasjon på toppen av det hele. Det er et annet parti som har vært på de linje denne veka her, nemlig Senterpartiet. De har sagt, og Marit Arnstad, parlamentarisk leder der, har sagt at kanskje kan vi måtte utsette klimamålene våre i 2030. Sier du det samme? Nei, jeg gjør ikke det, og et av problemene med å være så tydelig på at en vil elektrifisere alt sammen, er at da mister oljeindustrien noe som helst påskudd for å finne andre løsninger. Og er det en bransje som er flink til å komme med nye løsninger, er det en bransje som kan utføre mirakler, så er det oljeindustrien. Hvis vi nå ser at jo, vi skal elektrifisere, så vil jo teknologiutviklingen på andre og mer fremtidsrettede løsninger, den vil stoppe opp. Og vi vet jo at for eksempel Castberg har 60% energiutnytting på sine gassturbiner, og vi vet at Ekofisk har mer enn halvert utslippene uten elektrifisering, så vi har jo eksempler på at det går å kutte uten elektrifisering. Ok, så du mener altså at utslippsmålene våre for 2030, de skal ligge fast, men vi trenger ikke elektrifisere mer enn det vi gjør nå. Dette er altså stikk i strid med både det forskere sier, og de nesten samlet politisk Norge. Hva er det du vet som ikke forskere alle andre vet? Forskere sier forskjellige ting, men det jeg vet er at det finnes gassturbiner som er mye mer renbrennende enn den som er hyllevare i dag. Castberg et eksempel som da er 60%. I tillegg så vet vi at det går an å gjøre ting i kombinasjon med vind og i kombinasjon med andre ting. Funnet ut at oljeindustrien kommer til å klare å nå klimamålet våre på egen hand. Men det jeg i hvert fall som er helt sikkert er at om vi elektrifiserer alt i Nordsjøen, så vil det ha en svært begrenset effekt for de globale utslippene. Og klimapolitikken er global og ikke nasjonal. Og det blir litt sånn skit i Norge leve toten når vi gjør vårt her, og så har det ikke en global effekt. Og Europa... Men hvis vi bare bryr oss om Norge da, og våre klimamål, så er din idé at vi kan nå disse klimamålene bare oljeindustrien på en måte jobber litt hardere med å finne måten kan Når vi holder på med Sverdrup, så jobber oljeindustrien intenst mot elektrifisering. Nå jobber de intenst for elektrifisering, fordi de har sett at dette er en veldig fin løsning for dem. De får tak i billig norsk kraft fra fastlandet og trenger ikke tenke på utvikling. Det vi har sagt til oljeindustrien er, ok, da kan dere bare holde på, men vi må faktisk si til industrien, dere må finne disse løsningene. Ikke jeg eller Nikolaj Astrup, det er ikke vi som skal drive teknologiutvikling, det skal selskapene gjøre selv. Og det tror du at de kan få til på en måte som gjør at vi kutter nok utslipp innen 2030? Jeg tror virkelig de kan få til veldig mye uten å elektrifisere. Og så er det, er det ingen andre som har tenkt på dette da? Jo, det var jo en debatt i Stortinget der dette er over tema. Dessuten så er det sånn at i noen tilfeller så må en jo elektrifisere, og det har en jo gjort. Men jeg mener absolutt at vi må ta en stopp
Vi må se hvordan dette skal gjøres. Vi må se på om dette kan gjøres smartere. Og i tillegg så må vi være sikre på at vi har nok kraft. For det blir jo et stort problem for oss politikere hvis vi om noen år står i en situasjon der vi ikke har nok kraft til å forsyne industrien på land og forsyne husholdningene med strøm, fordi vi har sendt alt ut til sokkelen. Nikolai Astrup, energi- og miljøpolitisk talsperson i Høyre, kan med nå klimavåla våre i 2030 om med stanser elektrifiseringen nå? Vi må ha noe elektrifisering, men det er jo ikke riktig som Sveinung Stensland sier at alt skal elektrifiseres. Det er jo en karikatur av politikken som føres. I dag er det vel rundt 8 felt av de 94 feltene som er i produksjon som har strøm fra land, og det er 8 til som har fått konsesjon, og man snakker om at det må være omtrent 24 felt med kraft fra land for at man skal nå klimamålene i 2030. Så trenger altså ganske mange flere felt som skal elektrifiseres om vi skal nå klimamålet. Men det er snakk om mye mindre kraft enn det man ofte får inntrykk av, bare så det også er sagt. Og så er jeg helt enig med Sveinung Stensland at vi må jobbe veldig hardt for å avlaste behovet for kraft fra land. Og her kommer jo selskaper opp med nye konsepter som kan være spennende, blant annet flytende havvindmøller som kan kobles direkte til særlig de feltene som ligger langt under land, og som kanskje har kortere levetid, men hvor vi likevel kan redusere utslippene betydelig, kanskje halvere dem, ved å avlaste bruk av gassturbin ved bruk av havvindmøller. Men dette er jo dyre løsninger selvfølgelig. Så dette må vurderes felt for felt, hva som er mest hensiktsmessig, hvilke felt som bør ha strøm fra land, hvor det er fornuftig, hvor det er sterke tilkoblingspunkter på fastlandet, og hvilke hvor det er andre løsninger vi må se på. Men at vi må kutte utslippene på sokkelen, er det ingen tvil om, og det er vel også Sveinung Stensland enig i, men han bare med kan gjøre det på en annen måte. Men det er det at han kommer ikke utenom på kort sikt, at vi også må ha noe kraft fra land for å få det til. Og for meg er dette litt også et spørsmål om vi skal utvikle eller avvikle norsk sokkel. Fordi alternativet vil i mange tilfeller være enten å stenge ned produksjonen før tiden, og det er jo tidenes dyreste klimatiltak, eller at vi sier at klimamålene gjelder ikke for oss. Og det er veldig kortsiktig, særlig fordi at EU, de stiller nå stadig strengere krav for bruk av gass. Og de nye kravene som de stiller i den såkalte taksonomien, altså dette klassifiseringssystemet for hva som er bærekraftig, så vil ikke dagens gasskraftverk i Europa kunne drifte uten CO2-fangst og lagring eller innblanding av hydrogen. Og vi har jo ambisjonen om at gass skal være viktig fra norsk sokkel lenge, men også at vi skal bruke norsk gass til å produsere utslippsfritt hydrogen, og dette er litt avgjørende, og da kan vi ikke produsere det utslippsfrie hydrogenet med ineffektive gassturbiner, for de aller fleste turbiner som er på sokkelen har veldig lav virkningsgrad, mens de nede i Europa har høy virkningsgrad. Det ble kanskje litt komplisert for oss, men bare for å ta en av tingene som Astrup stilte opp her da, Stensland, han hevde altså at enten så kan vi la være å nå klimamålene våre, eller så må vi stanse oljeproduksjon. Ja, det er jeg helt fullstendig uenig i, og EU blir nevnt her. Det er en ting EU er opptatt av nå, er å få mest mulig gass fra Norge. Den største forpliktelsen Norge har som oljenasjon nå, er å levere mest mulig energi til Europa. Og da må vi bruke energien rett. Da må vi faktisk sørge for at vi leverer mest mulig, og på kort sikt så er det største problemet vi har, det er å få produsert nok strøm. Og det er det vi må jobbe med, og det har jo Astrup levert en fantastisk tilleggsmelding på energifeltet, nettopp for å få opp økt strømproduksjon i Norge. Det er det viktigste vi skal jobbe med. Når vi har fått balanse på det, og er sikre på at vi har nok strøm, da kan vi kanskje diskutere elektrifisering, men jeg tror, og jeg er overbevist om, at det går an å gjøre mye, og vi har mye å lære av ConocoPhillips og Ekofisk, som har holdt på siden 70-tallet, et felt i stadig utvikling, og det har nå klart å kutte 58% av utslippene uten å elektrifisere noen ting som helst. Mm. Astrup, i klimameldingen som de egen regjering la fram, så står det at det å elektrifisere sokkelen med å ta strøm fra land har en begrenset global klimaeffekt. Hvorfor er det likevel riktig å gjøre dette? Vel, for det første så har det helt uomtvistelig en klimaeffekt, rett og slett fordi at den gassen som Europa nå sårt trenger, den gjør bedre nytte for seg med langt høyere virkningsgrad i europeiske gasskraftverk enn i ineffektive gassturbiner på norsk sokkel. Men så har jo også EU strammet inn sitt kvotesystem, som gjør at de sletter overskuddskvoter, og da blir denne type... Så du er ikke enig i at den har en begrenset global klimaeffekt å elektrifisere sokkelen? Nei, altså, nei, jeg er ikke enig i det. Nei, du er ikke enig med din egen regjeringsenergimelding som kom for et år siden?
Jeg mener at dette har en klimaeffekt, og det mener jo også de, men de mener det er begrenset. Og det er rett og slett fordi at EUs kvotesystem er endret etter at den klimameldingen ble lagt frem, hvor man har gått inn for å slette flere overskuddskvoter, altså tillatelser til å slippe ut. Og det betyr at denne type tiltak har en direkte effekt. Men så skal vi huske på at 2030 er bare en rundingsbøye mot 2050, da skal vi til netto null. Det er en ganske stor og krevende omstilling, og det er spørsmålet, skal norsk sokkel ha en plass i den omstillingen, eller skal det ikke det? Okay. Mitt svar er at det skal det. Og så får Sveinung Stensland da føre en politikk i dag som truer sokkelens eksistens i morgen, og det mener jeg er svært uheldig. Ok, der fikk du faktisk siste ord i denne debatten, Nikolai Astrup og Sveinung Stensland. Takk for at det kom til Politisk kvarter. Det får fortsette på Høyre sitt landsmøte, som startet altså i morgen med Erna Solberg sitt tale klokka 11.